tynn suppe. Fortalte jeg dere at jeg så en jeg så basically halve ræva til en rullestolbruker her om dagen. Halve ræva? Ja. Nei, du fortalte ikke det. Hva skjedde? Men kan det klassifiseres som en rumpesprekk hvis det er halve rumpa? Sånn, det er fra toppen liksom. Men det jeg lurer på, sett ikke han fyren i rullestol? Det var ikke en mann, det var en dame. Ok. Jo, for det at det var hun var ikke tydeligvis lam. Okay. Så hun liksom flytta seg over til ventesetene på det, okay, på det legesenteret jeg var på. Ja. Og da i den bevegelsen når hun satte seg over på ventesetene, så sa du halve ræva hennes. Så halve ræva. Og spørsmålet ditt var om det telles som en rumpesprekk hvis det var halve ræva. Ja. Faen, det her er helt syke spørsmål. Jeg har aldri tenkt på det før. Men hvis det bare var, hvis følte du at det var en sprekk? Det var jo en sprekk, men liksom sånn rumpesprekk er bare sånn, det er liten. Altså det er lite på toppen liksom. Ja, du har bacheloroppgave i det her, eller hva? Nei, jeg bare spør. Ja. Jeg bare lurer for om det altså, jeg føler jo på en måte, da har du ræva ute. Det er ikke rumpesprekk. Ja, men var liksom rumpeballen utenfor? Halve. Ja, men hva, ja, men ok, så fra toppen til bånd, ja, så halvparten. Halvparten, ja, men da er det fortsatt sprekt, tenker jeg. Ja. Kvalifiserer det som en sprekk. Jeg må si at jeg er litt usikker på det der. Ja, hva vil du klassifisere som? Ræva ute? Ja, men du sa bare halve var ute. Ja, halve er ute. Og men hvor mye er det da som er klassifisert i ditt hode? Nei, men så mye. Dette, nei, men prosentandel er ræva. 100%, det er selvfølgelig hele ræva. Ja, det er hele ræva. Ja, 50%, hva er det da? Det er sprekk. 50%. Nei, det er, sprekk vil jeg si, det er bare 20%. Max. Ja. Du kan ikke ha så stor rumpesprekk. Nei. Kan jo det. Ja, jeg vet ikke. Nei. Alt er relativt. Men føltes du så, sånn rent visuelt? Føltes du som at det så som en sprekk? Det føltes ut som et overgrep. Ah, ja. Men hva gjorde du da? Sa du fra? Hallo! Rumpa di er nå ute! Nå må du faen meg gi det her! Nei, vi er her alle sammen! Du satt jo i rullestol. Ja, ja. Ja, det er du som... Ja, ok. Altså, da var du høflig. Ja, da, jeg holdt helt kjeft. Jeg bare tenkte på det. Men du sånn, studerte det godt. Nei, det var jo umulig å ikke se det da. Du satt seg jo rett ved siden av meg liksom. Så det var jo, ja. Men det lurte jeg også på. Hvorfor, for det var ganske fullt venterom. Ja. Og dette her er kanskje en brandfakkel. Men hvorfor skal du ta opp en av sitteplassene på venterommet når du allerede har en stol på hjul? Når du har en mobilstol da. Ja, ja, god poeng. Grådig. Og det valgte å gjøre. Ja, ja, hun gjorde det. Kanskje det er jævla ubehagelig å sitte i den rullestolen da. Det kan godt være. Kanskje beina som sommeren. Hun trengte å få luft der. Det er ganske litt. Ja, kanskje var det var. Men den så ganske komfortabel ut da, den rullestolen. Du testet den? Nei, den burde så gjort dette. Det hadde vært artig. Burde du gått og satt deg bare sånn. Du, den her er mer enn komfortabel nok til å sitte her. Kan jeg prøve den? Bare mange, men var det fullt? Det er bedre å sette her enn der. Det var fullt i starten, ja. Ja, ikke sant? Ja. Så hun kommer, så du driver og shamer sånne immobile folk da? Nei, jeg bare lurte. Jeg står for, vi kan ha en avstemning da, bare for å komme til bunnen i hvordan vi som enhet står i det spørsmålet som du egentlig rumpesprekk, stilte. Ja. Er halve ræva klassifisert som en rumpesprekk, eller å ha ræva ute? Jeg sier rumpesprekk. Rumpesprekk. Ja, men jeg tror det er en ny kategori. Du, vi stemte rumpesprekk. Hvor setter du deg inn? Altså, jeg føler det er med. For det var så mye av rumpa at jeg tenkte det der er rumpa ute bare. Ja. Hvis jeg må velge mellom de to kategoriene. Ja, da, ja. Så da var det rumpa ute. Ja, men jeg vil fortsatt, altså, det burde være en ny kategori kanskje. Og det, har du tips til den da? Nei, egentlig ikke. Nei. Bare tenkte det var en ting vi kunne ta opp her i podcasten. Ja, men det er bra. Ja. Det er sånn man finner ut. Det er sånn man finner ut av ting. Ja. Man må snakke om ting. Det sier ja. De driver med klager og plager folk om hele tiden. Snakk om ting. Ja. Nå gjør jeg det, og det er bare for sånn dritt. Nei, jeg følte jeg tok det på aller høyeste alvor, men hver gang jeg prøver å komme med et konkret svar, så sier du deg... uenig. Ja, men altså, det er jo sånn man kommer frem til ting da, også man diskuterer ting. Ja, men kommer et forslag da til denne nye kategorien, hva heter det? Hva heter det? Overflødig rømp. Overflødig rømp, det kan være bra. Ja. Men
hadde hun fin rom? Nei, nei, på ingen måte. Okay. Nei, nei. Så var det så irriterte deg i bunn og grunn? Overflødig på mange måter. Nei, men jeg tror liksom en rumpe som bare liksom blir slengt på deg. Ja. Uansett om den er fin eller ikke. Nei, hvis den er fin. Åh, hvis den er fin. Du, jeg trodde det jeg også, helt til jeg gikk over, du vet, Oslo S. Ja. Skulle gå fra Oslo S ned til Jernbanetorget. Ja. Og da så jeg full vagina i dagslys, og hun var ganske pen, altså. Men jeg var, det var sånn, det var for mye. Ja, det er litt annerledes, det er annerledes igjen. Men hvordan så du full vagina? Ja. Fordi at det var en dame som hadde på seg alt for kort skjørt, og tydeligvis så hadde hun ikke på seg undertøy. Fuck med det. Og så, Slay queen. Og så hadde hun satt seg ned på bakken rett utenfor Oslo S, og så kom noen vekter og løft. Opp, og så så jeg at det var masse føss, så jeg så bort, og i det jeg så bort, så bare, åh, damn, det var vagina på... Så du inn en annen sprekk? Da så jeg en annen sprekk, ja. Så hun var rusmisbruker da? Nei, nei, hun var ikke rusmisbruker. Men hvorfor plukket de opp? Fordi hun satt på bakken utenfor Oslo S, det skal du tydeligvis ikke gjøre da. Nei, men hun bare hvilte liksom. Jeg vet hva faen, hun så jo ut som hun hadde festet litt, men hun var ikke rusmisbruker. Men du synes det var ganske digg. Nei. Og det var ikke gøy å se fint hennes. Nei, jeg synes det var en interessant opplevelse. Men jeg synes det var... Du føler deg en opplevelse rikere, til tross. Ja, men det var ikke en opplevelse som jeg nødvendigvis hadde trengt å oppleve. Du trengte ikke at du kom noe rikere ut av det, på en måte? Nei. Nei, jeg skjønner. Jeg husker når vi snakket om dette her, så husker jeg satt på flyet på vei til, på vei hjem. Ja. Og da satt jeg ved siden av første leggen da, fra Hanoi til Dubai. Mm. Og da satt jeg ved siden av noe jeg bare kan klassifisere som en enorm russer. Ja. Og han fløyt litt ut i seten. Og han hadde også veldig kort kjørt og en enorm benner. Nei, men han fløyt ut i setet mitt da, og jeg var så trøtt og sliten etter å ha jungle loop da, at jeg bare endte med å sitte bak, på en måte, både bak og på siden av han, på en måte, og sov inntil han da. Og så sovner jeg, så sovner jeg og sover så godt, og jeg husker drømmen min var at det var en rusmisbruker som bare plutselig hoppet opp med rumpa si opp i trynet mitt, og liksom bare med rumpa opp i trynet mitt i drømmen, så jeg våkner jo ut av det mareritt, og han enorme russeren, han våkner han også. Nice. Og du sa, oh sorry, I was just dreaming about jeg bare gikk drug addicts and butt cracks. Vi åpner på den da. Welcome to Velkommen. Vet du hva? Dette her, det var tynn suppe. Tynn suppe. Tynn suppe. Tynnere suppe. Dette her var vann. Jeg kan jo ikke gjøre noe annet enn å si at dette beklager jeg litt. Å, herregud, det er så pysen. Da er vi i gang med en ny episode av Tynnsuppe. Tynn suppe. Tynn suppe. Tynn suppe. For det er ganske tynn suppe. Welcome to... Velkommen til Tynn Suppe. Åh, mine damer og herrer, velkommen til den originale podcasten. Jeg er tilbake. Jeg er tilbake, dere. Dere har savnet meg, jeg vet det. Alle dere der ute som lytter. Jeg sitter her i studio. Du har ikke sagt poddnavnet en gang enda. Tynn Suppe heter podden. Ja, nice. Ja. Velkommen skal dere være. Sitter her i studio. Faen, med... Faen for en narsisme, det. Sitter her i studio med Christian, Coco Pops, Papi, Knullkuk, Slingrepikk, Bastiansen. Sitter jeg med bror, hva faen var det? Slimstift. Slimstift. Skalla Slimstift. Helsvik og Alexander Vagabonder Bastiansen. Jeg er her, jeg er tilbake. Velkommen skal du være. Takk. Alexander Sinneproblem Bastiansen der, tilbake i stolen. Vagabonder. Nei, hva er vagabond? Vagabonder? Du har vært på en tur, du har vært sint hele livet. Det er ikke sterkt nok. Jeg skal få det til å bli Alexander Vagabonder. I dag er jeg faktisk på tur i Torshavparken. Kan man vagabonder? Han er i turløypa, sier ut i Stovner. Ja, men velkommen tilbake. Ja, velkommen. Føles det godt å være tilbake? Både og. Både og, ambivalent. Ambivalent. Hva er det gode med å være tilbake da? Dusj. Dusj? Ja, altså god dusj og toalett. Ja. Det er fint. Også en seng som på en måte der du ikke hører folk komme inn og ut til alle døgnets tider. Ja, ja. Mm. Men så blir det jo litt kjedelig da.
Å være på tur? Nei, og sove uten lyd. Kom hjem. Ja, nei, nei. Dagen er liksom. Ja, sånn ja. Nå driver jeg jo bare søker jobb og driver dank og ordner ting. Driver dank og ruser deg. Det har jo vært gøy å komme tilbake. Jeg har ikke ruset meg. Nei, rett tilbake på pissings. Rett tilbake på pissings. Ja. Tok pissings i går. Nice. Nei, i forrige år. Ja. Det var da jeg så en halvrumpesprekken. Ja, ikke sant. Hvordan gikk det? Halvrumpa min, ja. Jeg har ikke fått svar enda. Ok. Men de to første jeg avla før jeg dro, det var bra. Clean as a whistle. Clean as a whistle. Ja, nice. Rent som vannet vi drekker her, for det kan man ikke vite noe. Pisset ditt er ikke rent. Åja, så er det ikke sant. Metafor der. Tarn. Ja. Gikk litt tid, men du tok han. Ja, ja. Går det bra med deg, bror? Ja, sliten. Kosa deg, sliten. Det er en litt sånn redusert gjeng her i studio. Nei. Jeg kjenner jeg driver, jeg pumper opp energien min for å være her, som jeg alltid er. Velkommen tilbake til alle lyttere. Ja. Vi er her fulltallig. Jeg er her igjen. Ja. Og den originale podcasten. Og denne episoden skal Alex holde i sånn mer eller mindre på egen hånd. Skal jeg det? Ja. Ok. Gønn på! Ja, men greit. Da starter vi med den nye spalten historiefortelling fra reisa. Hvis det alle de historiene jeg har hørt i går, så skyter jeg meg. Det blir skikkelig, skikkelig gøy, tenker jeg. Kjør på! Ja. Nei, nei. Men hvordan vi var jo å gjøre show i år? Det var vi. Vi dro til Skien. Ja. Ja, hva skal man si? Bortsett fra det økonomiske, det var jo en grei opplevelse. Mm. Det var det. Mm. Det er litt langt. Det var litt langt. For å gå i minus. altså, ja. Altså, lengden hadde ikke vært så mye å si, men ja, er du sikker på at vi går i minus da? Ja, ganske sikker på det. Ja, det er nedtur. Ja. Det er skitpært. Ja. Nå trenger jeg penger. Ja. Nå er det du ikke trenger penger. Nei, altså, det var jo noen måneder som var ganske fryktige i forkant av da jeg dro. Ja, ja, men nå er det ikke så fryktig etter. Det er ikke så fryktfullt lenger. Nei, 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 nei. Jeg har lyst til å reise på tur igjen. Ja, ikke sant? Ja, nei, vi gjorde show i går. Hele Tynsuppe var på tur til Skien. Mm. Ibsens hjemby. Er det det? Ja, det er det. Det er jo derfor alt heter Ibsens, det ene eller det andre der nede. Aha. Det er det ene greiene de kan liksom... Åh, for faen! Håper det er et utsted som heter Ibsens ripsbærbuker. Ikke sant? Mm. Hva sa du, bror? Glemte. Henrik Ibsen, han var jo sånn fyr. Jeg vet det, jeg bare kødda. Han var sånn type. Fyr som er veldig. Som vanker rundt. Han skrev litt. Jævla viktig for Norge i hvert fall. Ja, mm. Et eller annet sånt. Nei, men fortell da, noen bruddstykker av reisen. Mm. Ok, jeg kan ta en rask oppsummering først. Så jeg dro fra sør til nord. Ja. Landet i Sagan, var der i 4 dager. Ja. Dro til Moini med en tysker som jeg ble kjent med. Var han harent? Nei, nei, han var veldig gentle. Gentile. Nei, jævlig kul tysker. Han fortalte meg at han hadde vært i Thailand i 2 måneder og brukt kun 2000 euro, så 20 000 kroner da, på 2 måneder i Thailand. Ja. Så det er ganske vilt. Men han reiste jo også ganske low class også da. Så han hadde fortalt meg at han hadde sittet på et tog fra Thailand, nei, fra nord i Thailand og helt ned til Bangkok. Det var en sånn 16 timers tur. Og han tok den laveste class possible. Mm. Hvor du må holde deg fast. Han bare, he was really rough. Heten Hans? Nei, han heter Fritz. Han heter Kolja. Faen, jeg vil si det. Kolja? Ja, Kolja, det er egentlig russisk navn, men fake tysker. Fake ass tysker. Ja. Du er ikke tysker. Hvis du er tysker, og du ikke heter Frans eller Hans, jeg vil ikke ha det. Ja, ok, greit. Eller Hitler. Eller Hitler. Da vil jeg ha det. Men, som kan hete Hitler. Ja, da er det sånn, du åpner. Du blir ikke veldig mye mer tysker enn å hete Hitler, på en måte. Eller Adolf. Eller Adolf. Ja. Jeg vet ikke. Hva kan egentlig være Østerrike? Jo. Ja. Ja, fortsatt, han har mye større slagkraft. Fan, nå er det mange tyskere som er dritforbannet på det. Det er sikkert helt sjukt mange tyske lyttere. Og til dere vil jeg bare si... Fuck dere. Slå. Ja. Nei, i hvert fall dro til Moini. Var der også sanduner og sånn i Moini. Mm-hmm. Og så dro jeg videre. Tok jeg nattoget fra Moini til Da Nang. Som var en opplevelse i seg selv. Var i Da Nang i 3 dager. Dro til Hoi An, som er sånn cirka en time på, tok sånn motorsykkeltaxi derfra til Hoi An. Flott, Hoi An var dritfett.
Og så dro jeg fra Hoi An, kjørte Hai Van Pass over til Hue, ble der en natt, dro opp til Hanoi, ble der en natt, og men, så dro til Hajiang til slutt, hadde tre dager. Ja. Mm. Men hvis du skal trekke ut noe sånn minnesverdig historier, da, noe gøy? Noe gøy historier. Det var fett da, når vi dro til Moini. Jeg dro bare til Moini egentlig for å se det, for de har sånn der, det er sånn ørken. Det er jo ikke ørken egentlig i Vietnam. Nei. Men et sted så er det et sånt svært område som er bare basically ørken. Jeg vet ikke hvorfor det er der egentlig. Nei. Men jeg dro i hvert fall dit da. Og da kunne man ta sånn tour der man kjøper, betaler for å være på sånn jeep inn dit da, og se soloppganger og sånn. Men det ga det ikke vi, så vi tok heller og leide motorsykkel. Ja. Og så kjørte klokka 4 på natta fra der, for det er en time imellom cirka, fra der vi bodde til det sandtaket, eller det ørkenområdet. Så det var ganske fett og skummelt å kjøre gjennom Vietnam klokka 4 på natta på motorsykkel. I ørkentrakter liksom? Nei, altså det var jo, du kjørte jo i tid. Faen, det høres dritfett ut, altså. Hæ? Det høres bare jævla fett ut. Det var dritfett. Å kjøre rundt på, frese rundt på, men var det noen gang du følte deg litt sånn, at det var farlig? Det var en gang når jeg var i Hoi An, og så jeg ble kjent med masse folk overalt, ikke sant? Så var det noen fra stedet som hadde dratt til en bar, som var sånn 4-5 kilometer unna, så tar jeg moped-taxi dit. Så viser det seg at jeg hadde skrevet en feil adresse på den appen. Og så ser jeg bare, men det er bare en kilometer å gå. Så bare, da kan jeg bare gå. Men dette her var liksom veldig vekk fra ting. Så det var ikke noe gatelys, det var ingenting. Så jeg bare gikk på Google Maps. Og så skrev inn, og så begynte jeg å gå. Men det som er liksom, altså det føltes nok mer skummelt enn det var. Men du kommer liksom inn i sånne veldig smale bakgater, der det er sånn bischer som bjeffer på begge sider, og du går igjennom og bare sånn, du ser liksom, så er det plutselig en fyr som bare sitter der, bare sånn, hva faen er det han gjør der, liksom? Ellers så var det var vel egentlig ikke noe særlig som jeg følte. Slåss du da? Slåss ingenting. Det var en fyr som ble jævla forbannet på meg, fordi at jeg sa, jeg var driting, så det var en brite da. Pullet du gal da? Nei. Ikke da? Det var fem briter, og så var det en tysker og en nederlender. Heden Frans? Satt på, nei. Heden Hans? Nei. Ok. Som satt på bordet der. Og det var i Moi Ni, og der var det bare briter. Nei. Og så spørte jeg hvor jeg kom fra. Jeg bare kom fra Norway, og så sier han, tenk her, all the people are British. Og vi sitter der med fem briter liksom, så vi tenker at dette er en morsom vits. Alle var jo briter der. Og så sier han, I know man, all British should die. Du sa det? Og, ja, bare, jeg var driting, dårlig vits. Men det var gikk litt hardt ut der. Ja, ikke sant? Men, men alle britene begynte å le, ikke sant? Ja. Bortsett fra han ene, han bare, all British should die. Han bare, hey, what's a joke, man? Han bare, that's not Allah for ma'ah. It's not Allah for ma'ah. That's not Allah for ma'ah. Han bare, sånn, they're trying to kill us, man. But it sort of is, though. It's just a bad joke. Og så han bare, yeah, but that's not a joke. That's not Allah for ma'ah. Og jeg bare, but dude, you can say that about Norwegian. I don't give a, I would never say that. But you should. Og så var han bare jævlig forbannet, og så bare gikk jeg fra bordet. Ja. Og dodget han dagen etter. Ja. Ja. Dere bodde på rom? Nei, vi bodde på samme hostel. Oh. Ja, du skulle lagd sånn drama, sånn at du var sånn redd på om natta sånn, for å sove. Nei. Jo. Jeg har laget TikToks. Ja, ok. Laget TikToks? Ja, ok. Var ikke redd. Ja. I told them that everybody should die. Every from Britain needs to die, and now I'm laying. Det var jo også litt sånne der ekle ting som skjedde i... Det var ikke ekle ting, men... Jeg vet ikke om det var ekkelt, eller hva man skal si, men... Det var sånn der... Når jeg for eksempel gikk i Hue da, så var jeg i turistområdet, og der er det jo, der myldrer det jo alt mulig, ikke sant? Og det er sånn der, da var det plutselig folk med, altså menn da,
med moped som bare kom opp på siden av meg når jeg gikk bare for meg selv på gata. Og så bare, hello, one boom boom, og så viser han... Boom boom, var det? Det er prostituert da. Fett, og hadde den sånn? Og så hadde den mobil, og så hadde den bilde av dama. Det skjedde to ganger. En gang i Hue og en gang i Høyan. Hæ? Digg. Jeg så jo ikke på det bildet da. Det bra. Vent litt da, la meg scrolle ut her. No. Har du utvalget? Og så var det faktisk... Men det er bare sånn ut av ingen sted. Ja, ja, ja. Og han ene, han ga seg ikke. Han ville ikke liksom... Han ville, oh, you want man? You want man? Yes, yes, yes. Yes, yes, give me all the men. Yes, yes, I want all the men. Yes. Only men. You understood. Yes. Yes. You get me. Finally, someone sees me. Yes, I'm a man. Is his name Hans? Yeah. Is his name Fritz? Yeah. Or Adolf. Or Adolf. Unless I don't want it. Ja, det var litt sånn ekkelt. I need them to be rough. Very rough. Ja. Ja. Så du ble ikke banka? Ble ikke banka. Ble ikke trua med kniv eller sånn? Nei. Men det var en brite som var sint på deg. Ja, og var det flere som var sint på deg? Bussjåfør. Jeg ser for meg, du driver og terger på deg. Jeg terger ikke på med noen. Utlandet. Men hvorfor var bussjåføren sint da? Fordi jeg kom for sent til hostellet. Ja. Hæ? Jeg var på sånn 3 dagers rundtur i Hadjian. Ja. Og så hadde jeg ordnet sånn at jeg skulle på bussen direkte til flyplassen. Mm. Og når jeg kommer da til hostellet der jeg skal få dusja sånn før jeg drar videre, ja, da står en irsint bussjåfør der da. Han har tydeligvis ventet i 10 minutter eller noe sånt nå, ja, på meg. Mm. Så da måtte jeg... Og da sa du, all Vietnamese people should die. Nei, ok. Just give me a rough guy and we'll fix this. Hva sa du? Nei, glad. Ja, alle deg. Det er lite som renner av seg selv i dag. Ta med mer som skjedde. Det var ikke så jævlig mye annet sånn sjukt som skjedde. Det var jævlig masse fett. Mye alkohol inntak? Nei, egentlig ikke. Det var sånn, altså når det ringte, men det var fordi jeg var på det hostellet, og det var det som skjedde der, så var det sånn, jeg gjør det. Men jeg drakk meg kanskje full, ordentlig full, sånn 2 eller 3 ganger. Men du drakk hver dag, eller? Ja, men det var sånn 2 øl til lunsj og 2 øl til middag, liksom. Litt av birre her og der. Ja, ja. Det kan man ikke, nei, kan man ikke nekte seg selv. Nei. Når man er på rundtur i Birne. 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 Litt av birre med litt sø. Birne. Ja. Birne. Ja, men det er bra. Mm. Og, men ingen sex overhovedet? Ingen sex. Det er jo... Svært imponerende. Ja, men det som er at folk tror på en måte at sexindustrien i Vietnam er det samme som sexindustrien i Thailand, fordi det er i Asia. Mm. Men det er ikke det i det hele tatt. Det er egentlig liksom mer, altså det er mindre i trynet ditt hele tiden. Ja. Så litt mer low-key. Ja, men det er mye mer sånn pushy. Sånn hvis du kommer overfor det liksom. Hvis du blir konfrontert med det. Ja, litt mer, mye mer creepy. You det want, også, you want bom bom? No, why? Why det, don't you want bom bom? Det var også faktisk var you want the pass? Det var også faktisk i Da Nang og Hanoi. Så for disse her, de vet jo hvor turistene er, ikke sant? Turistområdene. Så da var det liksom damer som bare kom kjørende ved siden av i en fin skjorte da. Så bare, hello. Sånn, liksom sånn boom, boom. Jump on. Ja, og så... Sier de bom, bom? Ja, de fleste sier bom, bom. Det er sånn perfekt måte å ta folk til gissel og kidnappe folk. Sånn. Ja, ja. Hello, you want? Og så kaster hun deg på, og så kjører hun deg til en sånn gjeng. Andre siden av byen. Ja, nei, faen heller. Står klart å... Det er bare hoppa. Binder opp. Du setter jo på en moped. Det er bare hoppa. På en moped? I 129 kilometer i timen. Nei. Hæ? Er du helt John Wick, da? Stick the landing. Stick the landing. Ja. Jeg har trenet parkour i alle år. Jeg liker Granka. Jeg liker Granka. Jeg liker Granka. Å, det var gøy. Kynsuffe. Hva er det siste gang du var på ferie, bror? Å, faen, det er lenge siden. Lenge siden? Ja, 2018, tror jeg. Hvor var du? Teneriff? Mm. Hva er favorittaktiviteten på Teneriff? Bade. Bade? Mm, jeg elsker å bade. Er du en stuper? Ja. Du er en stuper? Mm. Militærstuper? Nei. Liker du å ha hendene foran? Jeg kan stupe i sommer, skolten først. Ja, det er jo militærstuper da. Ok. Jeg vet ikke, det... Hva?
navnet på dem. Hva slags andre aktiviteter? Jeg liker, altså når jeg er i utlandet, hvis jeg kan bade stort sett hele dagen, go-kart. Go-kart er bra, ass. Ja, det er faen, jeg spiller go-kart. Spilte go-kart? Eller jeg kjørte go-kart første gang på ganske lenge i forrige fjor. Ja. Fy faen, så gøy det er med go-kart, ass. Ja, det er sinnssykt. Faen! Hvis det er en go-kart-bane som har lyst til å sponse Tynn Suppe med noen runder, så kommer vi, ass. Å, det er en go-kart-bane på Alne. Ja, spør dem da om de har lyst til å sponse med noen runder. Jeg kjente det. Så kan vi lage content. Der, så kan vi? Lage content. Ja, 100%. Kjør en akkurat. Vi kan samle flere komikere, så har vi løp. Ja. Kanskje vi får med noen kjente navn. Bade, go-kart. Spise, drikke. Spise, drikke. Altså, ordentlig god mat. Ja, nice. Jo, jeg hadde sex med meg selv da. På ja, turen. Det regner jeg sterkt med. På turen. Men det må jobbe. Det, da må du må være pro på det når du er... Altså på hostellet der, liksom. Ja, du må være stille. Du må være stille og sånn, ja. Ja. Så for, som ofte så får du sånn gardin over, sånn at du har liksom helt lukket din space. Så da må du være 100% stille. Var det noen av de som, hvor du ikke hadde sånn gardin? Ja, men da runker jeg ikke. Det er da du må runke. Da du er stille, kan. Kan det være sånn at du slutter å runke? Jeg runker ikke, altså. Men hvordan fikk du til å runke uten lyd? Du må bare gjøre det uten lyd, da. Ja, er det lett? Nei, altså, det... Med mye trening så blir alt lett. I mean, what I mean, what I mean, what I mean. Ja, jeg har også vært på sånn. Det blir samme konseptet som å runke på turnébuss, på en måte. Ja, du gjorde det, ja. Jeg har gjort det, ja. Ja, ja. Du runket på turnébussen. Ja, jeg har gjort det. Det tror jeg ikke er alene om heller. Nei, nei. Spørsmål. Hvor lo du spenke bli igjen? I en sokk. I en sokk, ja. Selvfølgelig. Ja. Det er jo, hva gjorde du? Jeg hadde på papir. Du hadde en skål? Jeg hadde papir. Ja, det er så glass. Nei, jeg kom bare på magen, og så gjorde jeg sånn gator roll. Nice. Nei, digg. Du satt fast i lakene. Ikke mitt problem lenger. Nei, for jeg måtte sove i den senga dagen etter, og så regner jeg med. Men er det folk som driver og knuller på det hos deg? Jeg opplevde ikke det denne gangen, men det skjer jo. 100%. Altså, du kan spørre deg selv, er det folk som har drivet og knullet, og så X, putt inn hva du vil, ja. Folk, det er ja. Ja, for det husker jeg, i den korte tiden jeg var i militæret, så var det rykta om at de driver og knullet sånn inne på rommene, i de der køyesengene. Gjorde de det? Ja, i Nord-Norge. Du så det? Nei, jeg har bare hørt. Ja. Ja, men altså, der hvor det er folk, der er det knulling. Ja. Så egentlig er som det. Regel. Ja, som regel. Med mindre, nei, ikke sant? Alle stedene man også da burde fått beskjed om at her er det ikke noe knulling. Her skal det ikke være noe knulling. Der til og med er det knulling. Ja. Da er det ofte litt mer pirrende å knulle det. Klosterer og kirker og sånne steder. Synagoga. Skal ikke være noe knulling. Masse knulling. Ja. Altså ulovlig knulling. Ja. Ja. Du, jeg kom på et gøy minne når jeg snakket med Sebastian her forrige uke, Sebastian Martinsen. Da kom jeg på når du ble, for han snakket om å sitte og chille den på stranda, hvor du ble jagd av løshunder på stranda i Thailand. Ja. Kan vi ikke ta hundeskrekken min har blitt bedre til da. Er det? Siden da. Veldig, da kan vi bare, vi må få på Red Wine her igjen, så kan vi prøve å male bilder. Nei, altså det var jo da vi var i Thailand, tror jeg, første eller andre gang vi var der. Ja. Jeg var en ganske liten gutt, og jeg hadde jo veldig hundeskrekk på den tiden. Ja. Fordi at jeg ble angrept av hunden da jeg var enda mindre. Så det var den stod litt i. Og i Asia så er hund noe annet enn hund i Norge. De er ofte ikke eid av noen. De bare henger rundt et sted og får litt matbiter her og der og sånn. Ja. Så der var det jo en del... det er sant? Ja, jeg vet. Det er en skokk med hunder som henger på den stranden vi pleide å være, da. Ja. Også... Veldig snille hunder, egentlig. Hæ? Veldig snille hunder. Ja, de var snille hunder, men det visste jo ikke jeg. Og så går jeg nedover stranda, og jeg har kjøpt meg en ny svømmeføtter. Ja. Og tydeligvis, så de ville bare leke med det, fordi jeg hadde noe dinglende mens jeg gikk bortover stranda. Men jeg trodde at de skulle ta meg. Ja. Så jeg begynner jo å løpe, og da blir det jo enda mer gøy for dem. Ja. Så da henger jo flere og flere bischer seg på. Så da er jo sånn 7 bischer. 7 løsbischer som Og vi sitter, resten av oss sitter og chiller den der vi pleier å henge på det sånn. Altså, Alex skal bare løpe.
flokk med bisser rett og slett. Ja, fy faen, det var gøy minne. Tynn suppe. Ferieminner, ass. Mm. Det er godt. Ja, det er gøy. Det er deilig. Mm. Men badeland også i på sånn feriested. Faen, du er, det du er harri, altså. Nei, vi er vi på badeland. Men det er jo fett, det er artig. Ja, vi var sånn masse ordentlig på badeland når vi var kids selv. Ja, jeg vet det, men ting har på en måte endret seg fra... Ja. Jeg kunne ha bodd på et badeland. Ja, du er ikke så opptatt av kultur. Drittig. Mm. Du finner meg i en speedo i sklia. Gi meg en speedo, go-kart og en sånn bad- på Granka, Gria, ja. På Granka. Alt jeg trenger. Der jeg kan prate norsk til bartender. Ja. Ja, det kan man jo faktisk da. Ja. Veldig beleilig. Ja. Men ok, hvis du skulle reise på backpacking da, sånn alene. Han hadde dratt til Granka. Hvor hadde du dratt? Bortsett fra Granka, du får ikke dratt til Granka. Ja, men jeg hadde sikkert tatt en sånn der backpacker-tur der hele fettskiten var planlagt. At det er liksom fra A til Å. Hvor noen har planlagt det for deg liksom. Ja, ja, at du bare er sånn, ok, du begynner i Tyskland og så ender du opp i Kina. Hvor du basically har en kjerpa med deg da, ja. Gjennom alt. Ja, ja. Det er det verste man har litt. Det er jo backpacking-kjerpa. Så det kommer en kjerpa og bare sånn, nå må du stå opp, for nå skal vi dra dit til dit. Ja, det var sånn, hold kjeft, jeg trenger en time til. Det er jo det som er hele meningen med å reise på sånne turer, at man kan bare reise hvor man vil og finne ut av det selv. Godt poeng. Ja. Jeg har ikke tenkt på det. Nei. Det er ikke et fokus jeg har å reise. Jeg har litt lyst til å reise til Peru. Ja. Peru hadde vært nice. Mm. Ja. Peru, Laos. Brasil, tror jeg. Brasil. Ja. Kambodsja. Jævla fett. Men sånn rett del av Brasil. Da, ja. Faen, ikke Rio. Nei. Skal ikke til Rio? Nei. Rio er shady. Ja, men faen heller da. Rio, men. Du må til Rio en liten tur. Nei. Trene litt jiu-jitsu. Bli ranet litt. Se på store, fine rumpe. Ja, for eksempel. Mm. Har ikke noe mot det jeg. Mm. Nei. Jeg har hørt mannfolk har jævlig deilig rumpe. Ja, altså, det passer jo utmerket for deg. Generelt sett jævla bra genetikk i Brasil, ass. Ja. Ja. Generelt sett. Men det er jo ikke, det er en, det er med, ikke én genetikk der. Nei, men det er veldig mye blanding. Ja, men det er en del gode flavors. Det handler om, det er Brazilian butt lift. Ja, det er det du tenker deg. Ja. Kan ikke du ha tatt det? Ja. Hvis du betaler. Ja. Det hadde vært jævlig festlig, Alex, med rumpejobb. Lagt inn, og nå som du er inn mobil, holdt jeg på å si, på grunn av kneet uansett, ja. Kan vi like godt bare fylle på den rømpen din litt. Ja, litt silikonpuppa, litt silikonrumpa. For en juicy, juicy tour. Ja. Sånn at når du først skal gå den matchen med Jakob, så har du så hvert fall... Så vet han ikke helt hva han skal ta i. Mm. Så har i hvert fall... Det er en fordel å ha en sånn bakdel, er det en rapper som sier. Mm. Ja, men skal vi gjøre det? Hvis vi skaffer pengene, nei. Så tar du. Nei. Faen, det er mye nei i dag, ass. Hva mener du? Du sa hvis du betaler, og så trekker du på det. Ja, men det var jo kødd, da. Kan du ut ha det, eller? Bli med videre på kødden! Jeg har faktisk litt mer... Jeg har faktisk litt rumpe. Du har ikke noe. Jeg er som faen. Nei. Skal vi måle? Ja. Skal vi måle? Igjen. Ja, men vi må ha omrist, da. Nei, kom vi må igjen. Ha hvordan visuelt det ser ut. Har ikke jeg ass? Du har strammere ass, det. Har ikke jeg ass? Bror, har jeg ass eller har jeg ikke ass? Du har ass. Hvem har mest ass? Snø deg, jeg må se ifra vinkel. Ja, enda mer. Du må snakke i mikken. Jeg tror faktisk Christian har større rumpe enn deg. Det er fordi han er større, du må jo ta i perspektiv. Nei, men vanligvis når du er litt kortere, så har du litt mer kompakt rumpe. Ja. Men det var ikke tenkt for det. Og det var ikke bias, det var faktisk bare akkurat det jeg så. Og da er vi tilbake der, da blir det Brazilian butt lift. Bare fordi du har lyst til å pule Christian. Ja. Trenger ikke å ha lyst, det får jeg gjøre hva jeg vil. Ja, ser du det? Ja, det er fordi du, det er fordi Christian lar deg pule han. Ja, det gjør lar du også. Ikke setter og lyk. Tynn suppe. Vi må gi oppdatering angående denne matchen som aldri skjer. Jeg blir utsatt. På ubestemt tid. Utsatt. Utsatt? Ja, jeg vet ikke hvor. Når er neste behandlings... Andre i femte. Andre i femte? Mm. Så skjer det ting. Da skal jeg til ortopediske. Mm. Mm. Deilig. Det er jo bare å amputere. Ja. Egentlig.
tenker jeg. Da blir det jævlig nice for jiu-jitsu min nå. Ikke noe leg lock. Det er sant, altså. Ja. Det er vanskelig å heel-hooke det bein som ikke er der. Mm. Faktisk. Skal vi kjøre Instagram med Jonny Hems? Ja. Instagram med Jonny Hems? Yes. Med Hems. Instagram real med Hems. Hvem er det? Hvem er det? Instagram real med Hems. En dame som har gjort en litt sånn interessant ting med litt godteri. En interessant ting med noe godteri. To make a long fucking story short, I put a whole bag of jelly beans up my ass. And it's 24 hours later and I ain't find none yet. Så jeg har jo veldig mange spørsmål da. Nei, altså, sånn, hvorfor gjorde du det? Ja. Det var en ting. Det er egentlig det eneste spørsmålet jeg har. Jeg har to spørsmål egentlig. Hvorfor du gjorde det? Hvorfor gjorde du? Hva tenkte du skulle skje? Ja. Tenkte du at det skulle være sånn Mentos i brus, at det bare spruta skit ut av det? At det var sånn at det var slapp forsøk på å snakke seg. Jeg har sett det her på YouTube. Ja. Han her, han er jo en skuespiller. Og han er jo han har hatt en hjerneskade, men fortsatt som skuespiller. Hatt en ganske bra karriere etter den hjerneskaden. Jeg tror det var i trafikkulykke. Ja. Og de sier jo det at han er fullt og helt til stede, liksom. Mm. Men, ser ikke sånn ut. Hæ? Det ser ikke sånn ut. Nei. Men her er det på en måte et testament til at det er noe rart. Let's talk about your Cable Ace Award. Let's talk about buttered sausage. Talk about buttered sausage, where it comes from, what it does. Why is it doing what it's doing? Get it out of my face. What about buttered sausage? That's not your jam. It's not your thing. You don't like it? It's not my jam. I don't buy jam. I buy honey, and I kiss it on the lips. Han der er for sine fulle fan. Det kan også hende at han har koset seg med litt voksengodteri før han gjorde det intervjuet der. Ja, voksengodteri eller voksenbrus eller kvisser om noen lips. Ja. I buy honey. Det ser ut som typen til han, Alex. Ja. Altså, dette her er en sabla søt rapplåt. Lying on your dick. He be talking shit cause he just really wanna hit. Why you lying? He keep it under wraps. The only thing my closet got is strapped. Fuck! Veldig sint. Veldig sint damme. Ja, aggressiv, aggressiv. Hva hun sa at alt skapet hennes hadde var straps? Jeg vet ikke, jeg er sikkert det. Ja. Sånn, hun trenger ikke dikken. Why you lying on the dick? Ja, why you lying on the dick? Men er det, mener hun, hvorfor ligger du på pikken? Eller hvorfor lyver du på pikken? Hun lyver om pikken. Hvorfor, why you lying on your dick? Sier man det? You're lying on your dick? Ja, at du liksom lyver på størrelsen liksom. Er det som, det er derfor hun var sint? Ja. Fordi han var mye mindre liksom? Han var mye mindre, ah. Så da, det er, tenkte jeg han, tenkte jeg han som har på en måte inspirert den låta, ja. Han sitter ikke igjen med stå heftig. He be talking shit cause he just really wanna hit. Why you lying? Altså, hun har veldig kraftig stemme for ganske langt unna mikken. Ja, det kan man si. Nei, men det er noe som har skjedd med hun. Ja, ja, hun det ser ut som hun har vært igjen et traume eller to. Ser ut som hun har en historie å fortelle. Ja. Ja. Hun har ikke helt bra. Og det er liksom, det er noen sanger der hun hører sånn, ja, den her var bra, men kanskje ikke har det så bra, ja. Og så er det noen der du er sånn, ok, faen, bare flink, får det ut i musikken liksom. Men ja. hun her suppresser noe, tror jeg. Ja, ikke sant, ja. Det hadde også vært gøy hvis det ikke var lying som i hvorfor ljuger du på pikken. Men hvorfor ligger du der på pikken? Hvorfor ligger du på magen, basically? Hvorfor ligger du bare på magen? Ja, men da hadde du sagt, why are you lying on your stomach? Why are you lying on your dick? Ja. Ja. Ja, men da må du ha veldig stor kuk, ja. Hvis det er på en måte det som, ja, er hovedområdet. Ja, liggeunderlag på en måte, ja. Så hun er sint fordi han har skjærpikk. Jeg bare sier at det hadde vært mye mer interessant hvis, ja, det er derfor hun er sint. Ja, ja. Jeg er enig, ja. Hvorfor ligger du der? Ligger du mye på og ja, han er liksom slapp. Han er liksom latt.
Ja, da faen jeg, han ligger nå på pikken. Nei, Christian, det er sånn, hvorfor sitter du der på revva? Ja, og er lying on your dick. Det er jo en dick. Ja. Hvorfor er du, ja, ikke sant? Hvorfor blæser du meg ikke, liksom? Du bare ligger der på pikken. Er det han du møtte i Vietnam? Ja, det, han der er nok koreaner, da. Men, okay. Heter han Hans? Nei. Heter han Frans? Ja. Adolf. Eller Adolf. Nei, vi kan ha det. Han heter Adolf. Nei, jeg møtte faktisk en sørkoreaner i Saigon. Han, som heter Hans? Hæ? Som heter Hans? Nei, jeg husker ikke. Jeg klør ikke å huske navnet. Men han bodde på samme hostel. Han drakk som faen. Hver dag. Han jobba. Og han drakk som faen. Alt interessant med de folka som bare det er, alkoholisme er en del av livet mitt, på en måte. Ja. Og jeg får det til å gå rundt, og det funker. Og jeg drekker som faen. Ja. Det er det jeg gjør. Jeg jobber, og så drekker jeg som faen. Ja. Chili, og så skulle jeg ønske jeg fikk det til. Mm. Nei. Jo, jeg skulle ønske jeg fikk det til. Jeg får det ikke til. Not me, motherfucker. Nei, det er et tungt liv. Men han var en ordentlig fyr. Men hva hadde det er ikke han. Nei, hva er det vi skal se her nå? Det er en jeg synes det er en kul sang. My father's condom broke in 1997. Now I exist to pay bills and I have depression. Yeah. Depression. Livet, nice. Livet oppsummert. Ja. Livet kort oppsummert. My father condom broke in 1997. Yeah, depression. Ja. Livet oppsummert. Ja. Har dere noe usagt? Nei, jeg må løpe. Før vi runder da? Nei, greit å være tilbake. Ja, ja, nydelig. Ja, greit. Ja. Ja. Jeg vil mye heller vært å være tilbake. Dra og reise litt mer lenger. Ja. Jeg var veldig nære å dra videre til Kambodsja. Ja. Men hva så gjorde at du ombestemte? Det var Njøsjå. Jeg hadde to datorer med Njøsjå. Og da opplevde jeg hva heter det, helvete i Dubai før jeg dro. Ja, det var videre. Jo karma for at du ikke skulle ha dratt hjem. Skulle jeg gitt meg spotta? Nei. Det kan jeg ikke. Men damer og herrer, det er nytt tynn søppelshow på Njø 24. mai. Billettene er allerede ute. Gå og kjøp deg billetter. Det blir villere og bedre enn det vi har hatt tidligere. Kjøp dere billetter 24. mai. Smellere. Dra en kjapp promo på slutten her, Alex. Kom på show 24. mai. Det smeller. Det smeller. Jeg kommer. Det smola. Jeg kommer med min deilige tær. Goodbye, motherfuckers. Takk for i dag. Ha det. Tynn suppe.